Therese, den sangen der, den har vært så fint. Ja. Fin. Ingen er så god som du. That's just awesome. Awesome shit. Oh god. Hva får jeg det? Svampebob, firkant, stjerneformasjon! Woo! Skal jeg ta stjerneformasjon? Hva sa jeg svampebob på stjerne? Stjerneformasjon av Patrick. Stjerne. Ja! Se da. Stjerneformasjon. Hurra! Å, helvete. That was just... Nå skal Martha hoppe over gjerdet. Ok, showtime. I'm so crazy before I... because I hadde drink, monsterdrikk. What the f... Ikke drikk dette. Da blir det sånn som jeg blir nå.